Ja, nå skal jeg synge en vise som jeg kaller for ølvisa. Om søndagen er det aldri noen fyll og drikk. På mandagen åpner brygger i med ny trafikk. Da åpner Martha Tøgersen sitt bryngeri. Og døra blir låst og presis alle ni. Men utafor står mange og venter i køen. Og der Gunnar Denis, og der Trygve Røen. Og der har vi Trompen og Charles Hus. Og alle kjøper øl, det blinte sovn og brus. Sylvander han ruslatte bommen ned. Og gjemte bort noen tomflasker i ro og fred. Men tomflaskene, dem forsvant jo bort. Dem fant jo Karl Jobar, og han kjøpte lyseksport. Men nå er klokka snart i på halv fem. Og da slipper alle ølhaiene hjem. Da slipper dem på kaken opp på høvleri. Og marsjen går rett bort på bryggeri. Åh, hvor eksporten er god å ha. Åh, hvor bayerølet smaker bra. Og pilsneren, ja, den er jo herlig. Alt som heter øl er godt. Ja, dette var en vise av Roy Willy Olsen. Kan du se over? Syns du han er fin, eller? Ja, ja, det er vel da. Ja, du har fin råd. Det er dumt, jeg. Fingret er godt, syns jeg.